Vi er på vei ut døra, eller Guro, det er rent teknisk allerede ut av døra. Fordi jeg har vært hjemme hos han og hentet noe grillmat. Vi skal nå til Iselin og dem. Vi har med solkrem. Solbrillene er klare. Jeg har med meg EOS lippene og den Dr. Rescue-tingen som jeg har fått av Siv. Og så har jeg med meg to hatter. For jeg må ha noe på hodet nå som vi skal sitte ute i varmen, så må jeg ha noe på hodet. Skal vi se. Hva annet er det jeg må ha med? Jeg har pakket ned maten. Drikke. Jeg har tatt med kamera. Så jeg får tatt noen bilder. Skulle ønske jeg kunne da meg vift da. Selfie stick er med, tilfelle noen har lyst til å ta en selfie. We're good to go, people. Good to go. Jeg tror jeg har klart å huske alt. Det ville vært et under om jeg hadde gjort det. Men jeg tror faktisk det ser bra ut akkurat nå. Så da er det bare å tappe seg på beina og gå ut og møte Guro og det. Og så er det grillings med folket. Da har vi vært... Nei, herregud, jeg må gjøre noe. Aksel heter deg. Nå har vi vært på grillparty. Det har vært så utrolig koselig, og det er helt ærlig mange år siden jeg satt så lenge ute. Ja. Om sommeren. Men jeg tok den stolen som stod i skyggen i. Ja, men det er lov. Og tingen er liksom, for det er ikke bare varme, vet du, men jeg er, på grunn av jeg er så redd for edderkopper, så klarer jeg aldri å slappe av når jeg sitter ute, for jeg sitter sånn og snistirrer etter edderkopper. Og pluss at jeg er veldig redd for veps. Så, fy faen, jeg hører sånn den, liksom, altså. Herregud. Vet du, ja da. Men, uansett, jeg og Guro fant ut at vi tar oss en liten snartur til Sverige, fordi at vi trenger litt mer drikke. Og det er såpass stor prisforskjell fra å kjøpe det i Norge og kjøpe det i Sverige, at det er faktisk verdt det å kjøre til Sverige. Pluss at da får vi oss en liten kjøretur. Ja. Det er aldri feil. Så vi lurer kanskje på om vi skal ta tur til Tanum, vi får se. Bare for å få litt sånn... hva heter det? Ikke forskjell. Forandring heter det. Så da får vi se hvor veien bringer oss. Ja. Nå skulle det ikke komme noen båt her. Tenkte jeg kunne fort vise dere det jeg kjøpte i Sverige. Det ble bare en sånn veldig smart tur, for de stengte jo klokka 7 i dag. Jeg kjøpte meg en liten flaske med favorittshampooen min. Dette er Matrix Biolage Hydra Source. De hadde egentlig et sånt tilbudsgreie på en stor flaske, men den var de tom for. Så jeg kjøpte bare en liten sånn at jeg har, så får jeg se om jeg finner den på nettet i stedet. Men det her, altså... Nå er det en stund siden jeg hadde den sist, men det her er bare absolutt favorittshampooen min. Og jeg... På en måte, den er litt dyr, men... Samtidig så er den såpass bra at hvis jeg bare kunne brukt den sjampoen her, så hadde jeg gjort det. Jeg kjøpte også en av de Matrix Total Results sjampoene som vi fikk. Første gang jeg prøvde den, så fikk vi den fra Nikita frisørsalongen på Charlottenberg. Men nå fant jeg den, og så kjøpte jeg en flaske til siden jeg bare fant en liten en av den. Og det her er nummer to sjampoen min. Jeg kjøpte også en Macadamia Deep Repair Mask, som jeg bruker sånn to ganger i uka i stedet for balsam, for den... Balsam? Balsam! Fordi at den her er bare så utrolig bra, og jeg liker egentlig best å ha den på den tuben her, for når jeg har den i den potta, så tørker den litt ut litt fort, synes jeg. Og den siste tingen jeg kjøpte, som jeg bare ble så glad for at jeg fant, var Enchanted Wonderstruck av Taylor Swift. Så nå har jeg da en hel flaske til når jeg har brukt opp den andre. Jeg er jo ikke i nærheten av å bruke opp den andre, jeg har vel så mye igjen eller noe sånt nå, men da har jeg en til. Og når jeg først fant den, så tenkte jeg, da går jeg ikke forbi den og ikke tar den med meg. Så var vi innom Strømstad Mat. Vi var egentlig bare innom der, for vi hadde aldri vært der før, så vi gikk innom. Og så drar vi tilbake en annen gang, for jeg har en sånn der 20% på hele kjøpet ting som jeg har fått i posten. Men i dag så var vi bare innom der for å se hvordan det er der, så jeg gadd ikke å ta med den inn i dag, for vi skulle ikke ha så veldig mye. Det er mye bedre å bruke den en gang vi skal ha
litt frossenvarer og sånn da. Men vi kjøpte noe. Vi kjøpte et sånt italiensk brød som utrolig godt. Så kjøpte jeg meg litt cashewnøtter. Så fant vi den flaske her med lys sirup, med sånn, ja, med sånn tut i hvert fall, så det er ikke bare en sånn dunk sånn som Gura har brukt før. Og den her kostet 17 kroner bare, det er jo helt vilt. Nå kommer politi. Eller ambulanse, kanskje? Spør du? Ok. Så kjøpte vi et nett med avokado. Og et nett med sitroner. Så fant jeg en ting som jeg synes var litt stilig, og det var sånne antibak, sånne små flasker. Skal vi se om vi fokuserer der, ja. Dette er marshmallow pumpkin latte. Så er det pink grapefruit pop. Og Sunlight and Apple Trees, som bare er sånn kjekt å ha i veska, og de var ganske små, så jeg likte dem. Og så kjøpte jeg meg den bollen her fra merket til Jamie Oliver, men jeg bare syns den var så utrolig fin. Fargen kommer veldig dårlig fram her, men den er en sånn lys, lys mintgrønn. Fargen kan minne veldig om mint candy apple neglelakken til Essie. Men jeg bare synes det her er en sånn perfekt størrelse for meg og Gurvis. Hvis vi skal ha salat ved siden av en middag og sånne ting, så synes jeg at den her bare var utrolig fin. Så legger vi grønnsakene oppi der så lenge. Guro kjøpte seg også en til av disse ProPud milkshakene med white chocolate and raspberry. Jeg tror det var den hun syntes var best. Så fant vi noen annen drikkegreie som er nude protein sukkerfri. Det her er med jordbær og granatepple. Og så hadde de den her som er apelsin og mango. Og det var vel noe sånn at det var glutenfritt. Ja, så her skal vi se. Protein, sukkerfri, glutenfri og laktosefri. Så det er jo veldig greit. Og så var det 2 for 30, så derfor kjøpte vi da. Vi har kjøpt 2 av den og 2 av den, så vi skal smake på det. En honningmelon. Og jeg er veldig glad for at Gud kjøpte honningmelon, for jeg liker ikke vannmelon. Så kjøpte vi hvitløk. En pose med poteter. Vi skal filme en video til i den grillsesong-videoserien våres. Det er det vi trenger det til. Og så kjøpte jeg også 2 av disse som er veldig kjekke å ha og bare ta med seg når man går ut døra. Jeg kjøpte meg 9 neglelakk i Sverige i dag. Det er den her. Det er en sånn Sally Hansen Miracle Gel type. Han kostet 50 kroner. Normalt så koster han med 99. Det her er i fargen Beatnik. Og det er veldig synd, for han kommer ikke ordentlig fram på kamera her, for her er en så fantastisk fin farge. Da har jeg da også topcoaten på oppå for å få den gel-effektingen. Da sier vi god natt, sov godt og drøm søtt. I morgen så skal vi være sammen med Linda, og jeg gleder meg så utrolig mye. Vi skal være sammen med henne på ettermiddagen kvelden, så Guro skal jobbe litt sånn og sånn først, men bortsett fra det så gleder vi oss. Vi har til og med kjøpt en sånn liten gave til henne. Så tusen takk for at dere så på i dag. Vi ses i morgen, vi. Ny dag, nye muligheter og ny uke. Ifølge værmeldingen så skal det ikke bli like varmt uka som kommer. Jeg personlig merker at jeg synes det er litt deilig, selv om jeg klarte meg veldig bra i dag. Men jeg tror det at jeg satt i skyggen hjalp veldig. Og det gjorde på en måte det at, for jeg satt ut i en 3-4 timer, tror jeg det var til slutt. Og klarte å la være å få vondt i hodet. Og det er jo bare, man kan ikke si noe mer på det. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Natta. Mwah.